Kevins julekalender. Og i dag er det 14. desember! Så det 10 dager i dag til jul! Wow! Det noe for I dag er det 14. desember. Det er det. Og vi har med en tredje person. Og hvem tror du det er? Nå kan dere lure. Det er jo Glisse! Helt riktig! Det er Glisse! Det er skikkelig kult å ha med Glisse på videoene våre. Det er en stor ære. Ja, det er veldig gøy å være her med dere også. Ja, så bra. Ja. Vi tenkte å spise grøt. For det er veldig mange som gjør på jul. Og i desember og masse sånne ting. Det var veldig god grøt. Så bra. Vi har jo også sukker og kanel. Ja. Som vi kanskje burde ta på. Det burde vi. Vi har også drikke. Det er Pepsi Max dessverre. Vi hadde Kule Plus. Men vi overlever det. Ja. Det er sånn ferdig blandet, og det er kjekt. Jeg hadde jo nesten en cinnamon challenge der. Ja, men det er så mye. Det kunne vi faktisk gjort da. Men gutta, hva er det dere har tenkt å gjøre til jula? Nei, vi har tenkt på å være hjemme og se på film. Ja. Det liker jeg i hvert fall veldig godt med jul og se på film. Ja, julefilmer er alltid sykt koselig. Ja. For skikkelig julestemning av det. Og så liker jeg også å høre på julesanger. Ja. Og spise grøt da. Ja. På maten på julaften. Da har vi fått spist litt grøt og snakket om hva vi skal på julaften, hva vi liker med julaften. Så skal vi avslutte juletrenderen da. Det kan vi. Så, ja, skal vi gjøre det? Da kan vi bare gjøre det. Da sier vi ha det, så gjerne del videoen dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av Dazzle. Ha det!